Hjemmelaget Kolbotn. I mål nummer 1, Aurora Michaelsen. Nummer 2, Ina Gausdal. Nummer 5, Anja Rasmussen. Da var det spiller nummer 11 på Arne Bjørnar som sendte bortlaget opp i helsen, Emilie Nautnes. Da er det bortlaget Arne Bjørnar som har fått en pangstart på kampen. Denne gang var det spiller nummer 10, Maria Brochmann. Sendte bortlaget opp i ledelsen 0-2. Da er bortlagets Arne Bjørnar som går opp til 0-3 ved spiller nummer 15, Amalie Eikeland. Arne Bjørnar øker sin ledelse til 1-4, og det var spiller nummer 6, Vilde Bø Risa. Da gratulerer vi Arne og Bjørnar med seier her på Sofiemyr, og ønsker vel hjem til Bergen.